så til hovedsaken. Vi har vært i Sameland og sett på den noe ekspansive bruken av statlige penger til samiske formål. Vet staten hva samene bruker disse pengene på? Eller lukker de berge øyne ut av dårlig samvitt? Vi har ikke vært snille med samene. Vi prøvde å fordrive kulturen deres, tvang dem til å snakke, lese og skrive norsk. Og samlet dem i internatskoler. Hvor kan jeg være med? Nei, du er jo same, det er så rart. Målet med fornorskingspolitikken var det selvfølgelig at man skulle bare være nordmenn i Norge. Så det var en betydelig sterk sosial diskriminering og kulturell undertrykking og språktvang. Det er ikke til å komme forbi. Men Alta-saken endret jo mye. Protestene mot Alta-utbyggingen setter samenes retter på kartet. Fornorskingspolitikken ble stanset, og det ble et mål å gjenoppbygge den samiske kulturen. I 1987 kom samelova, og Sametinget ble åpnet 9. oktober 1989 i Karasjok av Kong Olav. Norge skulle endelig begynne å bøte på det vi hadde gjort feil. Vi kjører nå inn i Kautokeino og Karasjok, to av de kommunene i landet der folk tjener minst. Og slik ser det altså ut, Sametinget i Karasjok. 13 000 norske samer velger sine egne representanter inn hit. Hva holder de på med på Sametinget? Ja, si det. Hva gjør de på Sametinget? Ja, si det. Hva holder de på med på Sametinget? Jeg vet ikke. Ja, det er jo en fin turistattraksjon her i Karasjok. Det trekker jo turister. Ja, de trekker turister, og som alle andre turistattraksjoner er det ikke gratis. I år fikk Sametinget 371 millioner gjennom statsbudsjettet. God dag, god dag. Boris Bohtin, Sametinget. Jeg går ut fra det betyr velkommen. Velkommen til Sametinget. Det er plenumssalen, og den er jo formet som en lavvo. Her er ikke det spart på noe. Den er veldig flott. Sametinget har 39 representanter, og de er valgt fra 7 valgkretser. Hvor ofte sitter de i plenum da? Nå møtes de 5 ganger i året. Så de sitter sammen her i tinget 5 uker i året? Ja, 5 uker i året. Det er litt stille i dag. Det kan han trygt si. De siste 20 årene har Sametinget tidoblet budsjettet. Hva bruker de pengene til? Sametinget sitter på en kompetanse og en kunnskap som er med på å styrke og utvikle det samiske samfunnet. Jeg hadde ønsket at man hadde enda mer ressurser for å bruke på samisk språk, kultur. Ja, og mer penger. Særlig er språk viktig for Sametinget, og det bruker de 66 millioner på. Vi har jo et mål og et ønske om at alle skal bli samiskspråklig, uavhengig om man er same eller ikke. Og for skal jo et språk overleve, så må jo flere også, vi trenger flere brukere. Bruker du samisk fra talerstolen? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg behersker norsk mye bedre enn hva jeg gjør med samisk. Det gjelder flertall av sametingsrepresentantene. De kan ikke samisk, og de vil ikke lære samisk. De har jo vært her i 20 år, noen av dem, men ikke lært et jævla ord samisk. Både samisk og norsk blir brukt som talerspråk. Hvis en representant prater norsk, så blir det tolket til samisk. Men alle forstår norsk. Jeg håper det. Ja. Men hvor verdt av resten av de 370 millioner kronene? De som ikke går til språk og kultur. Nærmere en tredjedel går til lønninger. Dette her er jo ganske oppsiktsvekkende. Lønnsauken på Sametinget har i alle høve vært oppsiktsvekkende. Der Sametingets president i 2000 tjente omtrent 402 000 kroner, tjente Egil Olli over 921 000 kroner i brutto i 2011. Sametingets plenumsleier har hatt en lønnsøke på hele 553 000 kroner siden 2004. Et rådsmedlem tjener 651 000 kroner. Til sammenlikning var gjennomsnittsinntekten i Karasjok i 2011 om lag 310 000 kroner og 290 000 i Kautokeino. Det blir en veldig stor forskjell på
hvordan samfunnet ellers er og hvordan Sametinget. De fleste, ja, de har jo 200-300 000 i lønn. Og tror de jobber mye mer enn sametingspolitikere gjør. Tror du han jobber så hardt, sametingspresidenten? Det tror jeg ikke. Det er jo også en myte at vi har høyere lønninger enn sammenlignbare institusjoner som fylkesting og kanskje også kommuner. Så det, vi har ikke noe. Hvem vedtar sametingslønna? Det er Sametinget selv som vedtar lønna for sine tilsatte og politikere. Men det er jo regjeringens feil, fordi regjeringen har jo da gitt frislipp på dette. Så hvorfor gir vi alle disse pengene til Sametinget? Er det bare et utslag av dårlig samvittighet?